Da er vi fra Arendalsuka. Vi har ikke stand, fordi vi ble nekta. Så nå går alliansen rundt i gata og viser litt informasjon. Og det som er det store spørsmålet, og grunnen til at jeg er her, det er ytringsfriheten. Norge først. Her er vi på Arendalsuka og forteller sannheten om vaksinen. Folk må ikke finne på å ta denne vaksinen. Det er en dødsvaksine. Det er en eksperimentell medisinsk genetisk behandling som ikke er fullt godkjent enda. Folk må ikke finne på å ta den, og alliansen får jo ikke lov til å delta på Arendalsuka, så derfor gjør vi denne markeringen her, hvor vi bare går rundt med skilt. Vi mener det er ekstremt problematisk at vi som har da kontrabudskapet, vi som er kontrære, vi som har et annet budskap enn alle de etablerte, vi får ikke lov til å delta. Og hvem vet om denne vaksinen blir en dødsmaskin for 10.000 og 100.000 og millioner. Da er det bare vi som har sagt fra, vi som ikke får lov til å være med. Ekstremt problematisk. Det er så negativt som du kan få. Må ikke finne på å ta vaksinen. Helt enig. Jeg har fått litt av den. Jeg er 5 år siden. Ja, du ser. Jeg er frisk ut for Det er en gjeng med sauer. 80% går der som myndighetene sier. Og de tar den vaksinen bare for at alle andre gjør det. De tenker ikke selv. Og det kan være en dødsfelle. Ja, det er en dødsfelle. Takk for det, og si til alle. Og det er bare alliansen. Bare alliansen av de politiske partiene som jobber i sin mot hele vaksinegalskapet. Det er jo ikke en kritisk journalist i Norge. Ikke en jævla kritisk. Så sier jeg, hva faen er det ikke? De ødelegger landet. Hvem er det? Det er hun der fra Bergen. Ja, ja, ja. Hvem er det, Jonsen? Ja, ja, ja. Ikke ta vaksinen. Ikke ta vaksinen. Ikke finne på å ta vaksinen. Som dere ser, så er det ikke så greit å holde mobilen stabilt. Du er ikke noe bra i norsk grunn, da? Jo, det er akkurat det jeg er. Og du er det, ja? Ja, stemmer. Så de som har lyst til å følge norsk grunn, da, de liker ikke norsk grunn, da. Ja, nei, jeg skjønner det som mange. Det er jo ikke logisk helt, da, men det holder i 2021. Det er, man trenger ikke ha så veldig mye i toppetasjen for å kjøre den, føre den bærende logikken i dag. Nå skal vi få lese sammen på vaksinen. Nei. Du har ikke lyst til å vite hvordan du liker vaksinen da? Nei. Du liker ikke vaksinen da? Thank you.
paragraf 101 sier at alle kan få lov til å være med i demonstrasjoner og så videre. Det er ingen grense for ytringsfriheten. Det er mye folk her i dag. Det er jo dag to. Og alliansen, de sier nå Norge først, med Norges grunnlov. Og det er derfor jeg også er her. Det er jo nettopp det jeg driver å poengtere hele tiden. Og uansett hvilket parti som sier det, så vil jeg gjerne bli invitert og få vite hvor dere er hen, så skal jeg komme. Det er grunnloven som er den høyeste rettskilden vi har. Det skal vi ha. Det skal vi ha. Det skal vi ha. Det skal vi ha. Det skal vi ha.
Ikke ta vaksinen, det en dødsfelle. Ikke ta vaksinen, dere nå avvakt. Ta rett 100 grader fast på vegne av alle som ikke vaksinert der. Vet du hva? Sånn, så ikke fullvaksinert der, så føler jeg det mye tryggere å suge opp på med munnbind. Hvis du fullvaksinert, skal du gjøre det rett for oss. Nei, men jeg ikke det. Men jeg rett for de som vaksinert. Da tenker jeg det viktigste å ha med munnbind. Det viktigste det nei til tvang. Ja, men vi skal ikke tvinges. Nei, da sier jeg nei til tvang. Ikke ta vaksinen, det verste som når det unge damer som ikke tar, som tar den, du må ikke ta vaksinen. Men du tar på minnen i hvert fall. Nei, det bare tull. Ingen har bevist at den funksjonerer mot et virus som ca. 1000dels millimeter stort. Ingen har bevist det. Ingen. Ikke Norge engang. Ja, vi må jo ha bevis. Hvordan går det an å godta at vi blir dømt til frihetsberøvelse frivillig? Det galskap. Paragraf 106 og 92. Ja, helt korrekt. Vi ikke imot vaksiner, men vi imot eksperimentell vaksine. Det stor forskjell. Du må skrive testamentet ditt, unge dame. Ja, jeg har skrevet testament. Nei. Men vi mener det samme. For nå sier de Norge først, med Norges grunnlov. Det folkebevegelsen. Dere som har tatt vaksinen. Dette en dødsfelle. Ikke ta vaksinen, for Guds skyld. Ikke ta vaksinen. Grunnloven? Jeg snakker om grunnloven. Fullvaksinert. Vi fullvaksinert, vi så. Ja, ja. Men det frivillig håp. Jeg håper det frivillig, og da det greit. Alle som har tar denne vaksinen dør, sånn skjer med alle dør. Vi skal ikke leve evig. Det eneste vi kan dra, det at vi lever. Og det målsetningen. Det en dødsfelle. Som vi ser, så folk faktisk interessert i å høre. Så hvorfor skal vi bli nektet å snakke? Og det derfor jeg her. Og Alliansen det første partiet jeg vet om som sier Norge først, med Norges grunnlov som fundament. Og derfor jeg her og tar film. Det mye bedre å smile. Mye gøyere.